Demonstrasjonen i går representerer et første veiskille i en prosess med mange veikryss. Det endelige målet må være at i Norge oppnås en høy grad av enighet om at demokrati og menneskerettigheter utgjør vår alles ufravikelige felles grunnmur, uavhengig av religion, etnisitet og kultur. Neste veikryss vil vi nå når muslimer flest og sentrale muslimske organer tar et tilsvarende oppgjør med wahhabist og salafisme-kulturen, som ganske så fritt har fått utviklet seg, først og fremst med utgangspunkt i islamnet. Når det gjelder profeten Summa og muslimer som er tilhengere av vold og ekstrem vold, snakker vi antagelig om noen få hundre. Islamnet med tilhengere utgjør antagelig flere tusen. Dernest må skje en kontinuerlig debatt i moskeene, en debatt som gradvis fører til en allmenn religionstolking, som er i overensstemmelse med de felles grunnverdiene. Det er ingen grunn til å tro at de nevnte oppgavene er lette å gjennomføre. Skal vi nå målet, så må debatten være åpen, gjennomsiktig og ærlig. Og til journalistene, slutt å dyrke det sensasjonelle og ekstremt konfliktfylte. Skill mellom fakta og analyser. Og fremfor alt, hvis ekstremsynspunktene skal få en talerstol, så bør synspunktene utfordres med langt mer kritiske spørsmål enn det VG klarte å få til i intervjuet med profetens Ummas talsmann.